damer og herrer, direkte fra stua til Asbjørn Brekke på Abildsø I Oslo. Dette Asbjørn Brekke Show. Og her han, Asbjørn Brekke. Hallo! Endelig helgen overstått, og her Asbjørn Brekke Show, og det besøkstid! Det har vært litt av en uke. Jeg har nesten blitt overtroisk. For den siste tida så har jeg nemlig drevet og ringt en sånn spådame. Og det egentlig ikke fordi jeg så veldig nysgjerrig på fremtiden eller noe. Det bare mest for å ha noen å prate med. Og vi har pratet, og hun har spådd I vei om fortid og fremtid. Og det har vært såpass hyggelig at jeg har fortsatt å ringe henne. Enda en sånn spåmessig har ikke truffet blink på noen tingen. Før I går. For da sa hun at det kom til å dukke opp en stor økonomisk utgift, og ganske riktig. I dag fikk jeg en telefonregning på 18 250 kroner. Da gikk det kaldt nedover ryggen på meg, altså hvordan I all verden kunne hun vite det. Men nå kribler det mest I magen, for nå begynner det! Dette blir en fantastisk kveld, for I kveld kommer to fantastiske gjester, blant annet en fantastisk politiker som gjør det helt fantastisk på meningsmålingene. Men aller først, her en fantastisk komiker som har hatt fantastisk suksess, fantastiske Tralalaya! Vær så god, sitt. Haraleia. Jeg må le bare jeg hører navnet ditt. Haraleia, det høres litt ut som en blomst. Jeg kan si at jeg en liten fiol og en liten gladiola og en liten Haraleia. Men vi har jo sett deg på TV, og du jo komiker. Si noe morsomt, da. Ikke noe press, bare hva som helst. Bare det morsomt. Ja, det ikke så lett på kommando å si en sånn morsom ting, egentlig. På kommando. Hvor tar du det fra? Du jo kjent som en av våre aller mest folkekjære komikere. Og så var du lenge I NRK, men så sluttet du der og begynte for deg selv, og nå lager du brille. Ja. Hva gjorde at du plutselig fikk lyst til å bli optiker? Det ikke... Jeg lager ikke briller, det bare heter programmet jeg lager heter Brille. Åja, du lager et TV-program? Ja. Åja, som handler om briller? Nei, men det bare heter det, fordi brille liksom et symbol på det å studere og... Og lese og kunnskap og sånn. Akkurat, men det handler, og det et humorprogram? Ja, som på en måte handler om vitenskap. Ja. Jeg blir nemlig kalt av Bård og Atle for brille når jeg alt for opptatt av at ting skal være riktig. Så det et kallenavn jeg har fått. Åja, oh, det du som blir kalt brille? Ja. Jeg trodde det var programmet. Ja, det liksom bakgrunnshistorien. Åja. Oh, og det betyr at... fordi det jo rart at så mange trenger... Nei, jeg dropper det. Nei. Men du jo veldig heldig, for du jobber jo, har jeg hørt, sammen med en god venn. Ja. Det han, Thomas. Som... Nei. Alle snakker om Thomas og Harald. Nei. Jeg jobber sammen med min gode venn Bård. Bård? Nei, han jobber jo... Bård ikke han. Han jobber med Vegard. Bård og Vegard, Ylvis. Det Bård. Har du begynt å jobbe med Bård? Nei. Hva gjør Vegard? Hva gjør Thomas da hvis du... Thomas? Hvis Harald og Bård, hva Thomas og han begynte Ylvis da? Bård og Ylvis. Nei, Bård og Vegard Ylvis. Aker. De holder sammen. Thomas Numme og Harald Rønneberg. Harald Eia og Bård Tufte Hansen. Så du heter det samme som han, Harald I Thomas og Harald? Også samme som Harald. Men han heter Harald Rønneberg. Ja, det riktig. Og du heter? Harald Eia. Ja, det jo ikke det samme.
Nei, hva går det kan du lage? Du jobber i hvert fall med en god venn, selv om du ikke vet helt hva han heter. Det virker som det har det veldig gøy på jobben. Ja. Kler dere ut og tøyser og leker og... Ja, det er jo en del av jobben det, men akkurat det med å kle seg ut er ikke vi så veldig glad i, så det er mer en slags... Får ikke akkurat inntrykk av det da? Nei. Jeg tror vi har et klipp her hvor du har det gøy og har tatt på masse andre klær og later som du er en helt annen. Ja. Se på det. Jeg er altså da Oslo Los, som ifølge statutene skal være en person som er unnfanget, født, oppvokst samt misbrukt i Indre Oslo by. Akerselva, ei åre av snark. Akerselva, ei remse med verk. Var det deg der? Ja. Det er jo helt utrolig. Det ligner ikke i det hele tatt. Det var deg. Ja, det... Du har bare tatt på deg et par briller og forandret stemmen litt, og plutselig så er det liksom en helt annen person. Det er ikke mange i Norges land som får til det der. Imponerende. Ville bare si det. Men av alle dine figurer, hvilken figur er det du liker best selv å være? Figuren som på en måte flest har likt, og som jeg var mest stolt over å ha fått til, var Thomas André. Thomas André? Ja, det har du hørt om Thomas André? Thomas André? Thomas André, det er en... Ja, noen har hørt om han. Takk, takk. Ja. Det var... Thomas André er en ganske ensom fyr, men som alltid holder humør oppe. Åja. Som uansett, han har grunnleggende sett ingen venner, og det går ikke så veldig bra med han, men han er alltid like blid. Ja. Høres ut som litt av en raring. Du burde prøve det. Det er ganske gøy å spille en rolle. Og få lov til å være en annen. Det er vel befriende. Ja. Ja. Jeg tror ikke det ligger helt for meg. Det. Og så har du gitt ut en bok. Ja, det har jeg. Og den heter Fødtsson eller Blittsson. Ja. Hva handler den om? Den handler om hvorvidt våre egenskaper, altså hvilke personlighetstrekk vi har for eksempel, i hvilken grad det er noe vi er født med, eller hvordan, om vi er noe vi er blitt sånn etter hvert. Hva er årsaken til at... Spennende. Ja. Er det en krim, eller hva er det? Nei, det handler jo om hvor man gjennomgår ulike vitenskapelige teorier, da. Åja. Om hvorfor vi er som vi er. Og hva er de teoriene om hvorfor de er som de er? Ja, er det to hovedskoler, sånn som vi setter opp i den boka der? Ikke skoler i hva? At det er... Skole i boka, da pleier det bare bøker i skolen. Nei, jeg visste at jeg kom til å rote det til å si skole. Så født sånn, eller blitt sånn, handler det om man er... Om man først og fremst er født sånn som man er, eller om man blir sånn som man er gjennom påvirkning utenfra. Jeg ble jo veldig nysgjerrig, så jeg ba TV Norge om å prøve å finne et sånt bilde av deg som baby. Du kan jo se på det. Hvordan du ser der. Ja. Hvis vi sammenligner det med hvordan du ser ut i dag, der. Det er min personlige mening, er at det virker veldig som du har blitt sånn. Tror du det å være morsom går i arv? Vet du hva, det er egentlig ganske spennende spørsmål, men det er ikke blitt, så vidt jeg vet, så er det ikke forsket på det, men jeg skal gjerne vil svare på faktisk. Det har faktisk så vidt blitt forsket på det, fordi det er noen fra TV Norge som har vært oppe hos din mor, for å sjekke om du har arvet ditt komiske talent ifra henne. Så nå skal vi se hvordan det var da moren til han der Harald Eia gjør det når hun skulle være han der Oslo-losen. Skal vi se på det? Hei, herregutten. Ryggen calling. Endelig er mamma på TV. Har du fått det på kassa, sa folk. Har du fått det på kassa? Ja, sa folk. Akerselva er åre av snekk. Akerselva er remse med verk. Du renner som snør på en kjake. Du frakter jo møkk til en kake, og kaka er Oslos horemann. Og Oslo,
Jeg er glad liksom bare faen. Stakkars mor. Hva er konklusjonen? Født sånn eller blitt sånn? Faktisk så blir jeg, når jeg ser henne, blir jeg overrasket hvordan hun klinker til. Så, ja. Det er ikke noe tvil om hvor du har fått ditt komiske talent i dag. Ja, jeg blir imponert av dette. Denne siden har jeg ikke sett henne før. Vi skal ha en kort pause, men rett etter valget kommer Norges neste statsminister. Vi ses om 40 sekunder. Nå kommer det en politiker her, og det er en dame som vil bli statsminister, og hun kommer ifra, ja, det står her at hun kommer ifra Høyre. Det er da, de mener vel, fra min Høyre, og det blir herifra. Ta godt imot Erna Solberg! Ja. Velkommen. Tusen takk. Vi søver. Harald, hit på Harald her? Ja, hit på Harald, ja. Ja, han er født sånn. Ja, det går bare bra det. Hva ler du av, Erna? Er du glad i sånn underbuksehumor? Nei, jeg er kanskje mest glad i litt sånn sarkastisk humor, eller... Ja. Ja, jeg er forferdelig glad i Ylvis. Da. Jeg synes jo det er kjempemorsomt. Åja, i Ylvis? Ylvis, ja. Ja, Harald er jo med i Ylvis. Ja, ja. Jeg synes jeg har sett henne. Ja. Ja. Men Erna Solberg, det er en ære å ha deg i studio. Det er ikke hver dag man har Norges neste statsminister på besøk. Eller... Det skal være valg først, vet du. Det skal være valg først. Jo, men det, man må kunne gratulere. Men du, dette må bli statsminister. Er du sikker på at du vil dette her, da? Ja. Å bli ny statsminister? Ja. Det er ikke litt sånn risikabelt å begynne å bare bytte ut statsminister fordi du har lyst til å prøve deg litt? Forhåpentligvis er det fordi folk ønsker en litt annen politikk og ser at det er noen ting vi kanskje kunne gjort bedre enn det dagens regjering gjør. Alt det der kan du si, men har du tenkt på hva skal Jens Stoltenberg gjøre hvis han plutselig mister jobben? Det er ikke bare for en mann i hans alder å gå ut og finne en ny jobb. Jeg tror vel kanskje at vi skal klare å finne noe til han, og så tror jeg han kan bli ettertraktet til mange jobber. Å ja? Jeg er jo litt nysgjerrig på Høyres politikk. Hva er slagordet deres igjen? Ja, det vi kaller slagordet, eller visjonen vår for det norske samfunnet, det er at vi skal skape et samfunn med muligheter for alle. Muligheter for alle? Mm. Åja. Så selv om det vinner valget, så er det muligheter for at Jens Stoltenberg kan fortsette som statsminister? Det får gjøre en applaus. Det var gode nyheter. Kan jeg spørre om et par enkeltsaker? Ja. Vi har ikke så mye tid, men du kan bare svare veldig kort. Først, skole. Vil Høyre ha bedre eller dårligere skole? Bedre skole. Bedre skole? Ja. Så økonomi, vil du ha bedre eller dårligere økonomi? Bedre økonomi. Bedre økonomi. Veier bedre eller dårligere? Bedre. Og sikrere. Jeg må jo innrømme at man får veldig lyst til å stemme Høyre. Ja, ikke sant? Alt blir bedre, og Jens Stoltenberg kan fortsette som statsminister. Men jeg hørte at Høyre er for, dere er veldig sånn for privatisering, blant annet av denne sånn hjemmehjelptjenesten. Ja, du skal få lov, etter vår mening, så skal du få lov å velge hvem som kommer hjem til deg. Ja. Velge mellom det offentlige eller en privatperson. Jeg bare lurer, for hjemmehjelpen er jo allerede ganske privat. Tenker de... Man driver jo allerede og vasker de eldre ned til. Hvor mye mer privat kan det egentlig bli? Men kanskje den som blir vasket nedentil skal få lov å bestemme hvem som gjør det. Så Høyre ønsker at de private underliv skal vaskes av det private næringsliv. Eller at du skal få lov å velge hvem det er som kommer og gjør det. Greit. Vi snakker om litt morsommere. Skatter og avgifter. For dere er for mye sånn at man skal få mer penger og mindre skatt og vekk med avgifter, og det vil blant annet fjerne... Er det sant at dere vil fjerne arveavgiften? Ja. Ja?
Det hører jeg det. Alle gamle skotter, hold ut. Snart blir det gratis å dø. Ja. Og vi som allerede har mistet våre kjære, får vi tilbakebetalt noe? Jeg tror ikke vi klarer å tilbakebetale alt, nei. Det er dessverre sånn at det at du ikke fikk fjernet avgiften de siste fire årene, skyldes jo at Jens Stoltenberg vant siste valg, da. Ja, jeg lurer, du har jo studert sosiologi, ikke sant? Ja. Samme som meg. Mm. Hva var det du skrev om da du studerte sosiologi? Hva var du opptatt av? Jeg skrev om hvordan sykepleierne forsøkte å få profesjonsanerkjennelse for jobben de gjør. Altså at de på like linje med det legene har, på en måte fikk respekt for den yrkesutøvelsen de hadde. Ja. Sånn at, og hvordan var det sykepleierne gikk frem for å få på en måte den respekten? Det gjorde de blant annet med å differensiere utdanningen. Flere tok spesialsykepleierutdanning, flere gikk videre i forskjellige. Altså, sørge for at de også fikk bedre lønn for det. Skal det være noe mer rødvin her da? Ja, det. Jeg bare lurte på dette med hvordan kombinerer du livet som toppolitiker med ektemann og barn? Ja, det går ganske bra. Men du har en veldig oppoffrende ektemann? Absolutt. En mann som har vært veldig flink til å gjøre mye av arbeidet hjemme. Ja, han må jo være veldig mye hjemme, for vi ser jo ikke så mye til han. Han er hva Sindre Solberg? Sindre Finnes heter han. Ja. Sindre Finnes? Ja. Han heter Sindre Finnes? Ja. Det må jo være greit når man lever et såpass anonymt liv i skyggen av deg, så er det jo en hyggelig påminnelse, i hvert fall hete Sindre Finnes. Ja. Men han er en flott mann. Ja. Ja. Du har jo måttet tåle en del harselas på grunn av vekten. Blir du såret av det? Nei. Jeg mener, man kan jo ikke noe for hvilket stjernetegn man er født i. Nei, altså, jeg er jo fisk, da. Oh, ja. Så jeg er fisk, jeg er født i stjernetegn. Ja, da er det jo enda mer urettferdig å bli ertet for vekten. Ja, absolutt. Ja. Men såpass må vel du tåle, Erna, for du har jo ikke helt rent mel i posen selv. Om hva? Du vet hva jeg mener. Nei. Nei. Jeg har nok hørt at du stadigvæk kaller Jens Stoltenberg for en apepolitiker. Ja. Nei. Den som er med på leken må tåle steken. Ja. Men det, vi er nærmere oss at straks skal Harald Eia og Erna Solberg få på seg hver sin trikot og ha en bytekamp for oss. Men aller først, her er avisbuden Ove Hoff. Mitt navn er Ove Hoff, og når jeg blir voksen har jeg lyst til å jobbe med noe med media. Derfor har jeg tatt media-valgfag på Rudviksnes ungdomsskole. En dobbelttime hver uke skal jeg se nærmere på forskjellige yrker, slik at du som ungdom kanskje kommer ett svar nærmere på det store spørsmålet. Hva vil du bli? I dagens Hva vil du bli skal vi snakke nærmere på noen av de som gjør Norge til et litt tryggere sted å være, nemlig politiet. Hei. Hei. Hei, Ove. Eller Per Vidar Brunvoll, du er politimann. Hva var grunnen til at du valgte å bli politimann? Begrunn svaret. Ja, det var fordi jeg syntes det var et spennende, virket som et spennende yrke. Ok. Variert yrke, hvor hverdagen sjelden eller aldri er lik. Ingen dag er lik, så du jobber ikke med drap eller? Ikke etterforskningsmessig, nei. Nei, hvis det ikke er lik noen dager. Ja, det hender det er lik. Vi finner noe lik på jobben også. Ja, så noen dager så er det lik. Men lik som er lik, altså. Ja, du finner liksom alle samme like to dager på rad, liksom. Så ingen dag er det. Nei, det er veldig sjelden vi... Ja, ok. Greit. Da tror jeg vi har svar på det. Trives du som politimann? Ja. Ja, det er skitt noe. Det blir ja-nei-spørsmål. Det er ikke... Så jeg tar da, hvis jeg skal omformulere det. Hva gjør du som politimann? Hva jeg gjør som politimann? Ja. Det er ganske mye. Ja, eller egentlig, eller kan du bare si, jeg trives. Hva gjør du som politimann? Det er å få... Ja, da du skal si, jeg trives. Ja, okay, seriøst, det er bare medievalgfaglæreren som sier det. Det er ikke lov med Jan-Eis spørsmål. Men hvis jeg bare spør, hva gjør du som politimann? Så bare svarer du, jeg trives. Jeg trives. Ok, hva gjør du som politimann? Jeg trives. Greit.
Nå tenkte jeg at du skulle få prøve deg litt i praksis. Ok. Så jeg tenkte at du skulle få være figurant. Yes, jeg skal være figurant. Ja. Ja, jeg vet ikke, jeg har aldri hørt før, men det høres jo fett ut, så det kan jeg slå hjertet på det. Ja. Hey. Da har jeg fått på full figurantuniform, og jeg skal straks figurere med en ekte politien. Så jeg skal bare hente bikkja bak i bilen. Jeg tror ikke du skal hilse på han før angrepet. Så Nei. Du kan egentlig bare begynne å gå, du. Jeg begynner å gå? Ja. Uten bikkja? Eller hva? Hva slags angrep? Hva slags angrep? Hva en figurant, egentlig? Det du som forbryteren. Hæ? Det du som hunden skal ta. Jeg? Bare begynne å gå, du. Hæ? Fuck litt! Come on! Slipp! Slipp! Ok, da innslaget over. Og hvis du har lyst til å være med og gjøre verden til et litt tryggere sted, så vet du hva det er å være politimann. Greit. Da skal vi bytte. Da kan du, Erna, du kan få ta på den blå. Harald, du tar på den røde trikåen, og da skal vi bytte. Nei, søder. Nå skulle vi egentlig bytte, men på grunn av tiden så er vi dessverre nødt til å bytte. Men heldigvis er det bare en uke igjen til neste uke. Takk for i aftens. Dere skulle aldri bytte, men jeg fikk bare beskjed av TV-Norge om å si noe som vil gjøre scenen i Sverige på slutten av programmet. Straks et gjensyn med Thomas Gjertsen helt perfekt. Jon anbefaler Thomas å ta med Ine på et romantisk hotellopphold for å få fart på sexlivet.